Kjære samhandlingspartnere og medutviklere av fremtidens helsetjenester. Det er med stor glede og ydmykhet jeg står i dag og skal få lov til å sette en viktig problemstilling på agendaen og samtidig fronte en gruppe mennesker som jeg har langt inne i hjertet mitt på en god måte. Spørsmålet er, glemmer vi fysisk helse når problemet er psykisk helse og rus? Det ganske korte og klare svaret på det er at det gjør vi. En større skandinavisk registerstudie fant at pasienter med schizofreni-lignende psykoser og bipolare lidelser har en betydelig oversykelighet og dødelighet av somatisk sykdom. Dette er sammenlignet med den generelle befolkningen. En fant at en så stor andel som 20 års forkortning av livet i forhold til de som ikke har en alvorlig psykisk lidelse. Det som er enda mer utfordrende når man har disse fakta på bordet, er at dette er en utvikling som er økende. I en 20-årsperiode så øker, i den samme 20-årsperiodeperspektivet, så øker denne ulikheten. Det blir egentlig verre, med andre ord. Og for meg så er det et utrolig stort paradoks. For i akkurat samme periode så har vi satset mye på å utvikle og endre tjenestetilbuder. Både for mennesker med somatisk lidelse og med psykisk lidelse. Dette kan vi som helsepersonell, fagfolk, politikere, brukerorganisasjoner, brukere, ikke sitte stille og se på, sånn som jeg ser det. Vi vet at denne overdødeligheten er høyest hos de med rusmiddelavhengighet. Men like fullt så er den til stede i alle, innenfor alle diagnosegrupper innenfor psykisk helsevern. Og han er høy innenfor alle ulike somatiske sykdomsgrupper. Både infeksjoner, diabetes, kreft, men den er særlig høy innenfor hjerte- og karsykdommer. Om i lys av det jeg sa i sted, hvilket sted innenfor folkehelseforebygging og forebyggende medisin er det vi virkelig har satset i de senere årene? Jo, nettopp innenfor livsstilssykdommer og hjerte- og karsykdommer. Det blir om mulig et enda større paradoks for meg. Vi vet at mennesker som har en schizofreni eller bipolar lidelse, så betyr dette faktisk at de har en 2-3 ganger høyere dødelighet av hjerte- og karsykdom enn resten av befolkningen. Dette er alvorlig, kjære samhandlingspartnere. Vi vet også at den samme studien viser at omtrent en tredjedel av overdødeligheten hos mennesker med schizofreni skyldes det vi kaller unaturlig død, mens 2/3 kan tilskrive somatisk sykdom. Med unaturlig død menes her ulykker og selvmord. Somatisk årsak kan også i denne studien, disse to studiene som det her er referert til, deles i to. Det er kreft, og igjen så er det hjerte- og karsykdommer som utgjør denne dominerende påvirkningen. Vi vet også at de aller fleste mennesker med psykiske lidelser har somatiske sykdommer. Dette er en dansk studie fra region Midtjylland som har vist at totalt sett har 3 av 4 mennesker med psykiske lidelser 1 eller flere somatiske sykdommer. Det er høyt, folkens. Hvis vi teller her hvor mange av oss hadde akseptert å ha en somatisk sykdom, vite at den var der, men være ikke i stand til å få, eller at de helsetjenestene vi har, ikke er tilrettelagt for oss som brukere. Vi hadde neppe akseptert en sånn overhyppighet hvis det var en annen brukergruppe. Hvis vi går videre da til det som er knyttet til rus og avhengighet, så vet vi at blant injeksjonsmisbrukere så er infeksjoner og underernæring en særlig helseutfordring. Det handler både om underernæring og feilernæring. Og det er en undersøkelse av Vabo med flere som beskriver disse 5 helsekategoriene som knyttes til illegale rusmidler. Og også der har vi somatiske sykdommer
ikke smittsomme og andre somatiske sykdommer som særlige risikofaktorer. Vi har, kollegaer, rett og slett en situasjon der en gruppe av de aller, aller svakeste menneskene i samfunnet vårt har en høyere forekomst av somatisk sykdom. De har en overdødelighet, og i realiteten så er problemet økende. Dette kan vi ikke sitte og se på. Så kan man spørre seg, hvorfor er det slik? Hva er det som gjør at det blir slik? Og til det så er det ingen enkle forklaringer. Det er et sammensatt bilde som både har en ren genetisk årsak. Det handler om virkning av de medikamentene som like fullt er nødvendig å bruke. Men et særlig punkt som jeg vil legge vekt på videre, det er det med underforbruket av somatiske helsetjenester. Og så klart en uheldig livsstil og rus. Først til genetisk sårbarhet. Sånn cirka, jeg er ingen genetiker, mitt fagfelt er psykiatri, jeg er psykiater og klinikkdirektør, så genetikk er ikke mitt, ja, hva skal vi si, mitt spesialfagfelt, men så langt som vi vet, så er det cirka 22 gener som er kartlagt. Men samtidig så har vi jo millioner av karakteristika, særtrekk og sykdomsbilder. Det betyr jo egentlig at noe må påvirke flere ting. Og dette er det mange som har forsket på, og Andreasen og miljøet, knyttet til Christian Gerhard Jebsen senteret, er noen av de som har sett på denne samvariasjonen knyttet til genetikk. Og det de finner er jo interessant, nemlig at vi har risikofaktorer for det vi kaller kardiovaskulære sykdommer, som faktisk har overlappende gener med schizofrenisykdom. Samtidig så er det andre studier som tyder på at det er akkurat der og virkningsmekanismen til medisinen ligger. Og da er vi inne på spesialisthelsetjeneste, folkens. For å kunne dette faget og for å kunne utøve dette, så er det spesialisthelsetjenesten som må til i en sånn kompleksitet. Vi vet også at bivirkninger, vi vet at en rekke, som jeg sa i sted, at en rekke av de legemidlene som vi tilbyr til mennesker med psykiske lidelser, kan ha bivirkninger for noen. Det påvirker vekt, lipider, blodsukker, men samtidig så vet vi at det er nødvendig. Vi vet at for noen mennesker med psykotiske lidelser, så er antipsykotisk medikasjon nødvendig for at du skal kunne leve et liv, for at du skal kunne ta imot hjelpetjenester, det være seg jobbstøttende tiltak, samtaleterapi og andre typer behandlinger. Sånn sett så blir det en slags avveining da, med de utfordringene knyttet til bivirkninger som man har, sammen med det som er den virkningsprofilen og behovet som er knyttet til sykdommen. Og da kan et verktøy som shared decision making eller samvalg nettopp være et nyttig hjelpemiddel. Takk. Det man må gjøre er jo å spørre om kardiovaskulære risikofaktorer er til stede, og man må følge det nøye under behandlingen. Og de valgene man gjør i forhold til medikamenter må være vel overveide. Dette er komplekst. Men vi får det til sammen som samhandlingspartnere. Men igjen så tenker jeg at dette er noe som er en spisskompetanse som spesialisthelsetjenesten også har et særlig viktig bidrag inn i forhold til. Det er noen av de faktorene, men det vi legger mest vekt på i forhold til dette er fenomenet underbehandling. Det er jo et paradoks da, at vi vet alt vi vet. Vi har utviklet alt vi har utviklet, og like fullt så får denne gruppen mindre av de helsetjenestene som finnes. Det er gjort en metaanalyse i 2012 som har belyst akkurat dette, og som er veldig god. Referansen står der og setter seg inn i akkurat dette. Der viser det seg at risikoen for underbehandling av somatisk sykdom er 12% høyere hos pasienter med schizofreni, og 10% høyere hos mennesker med affektive lidelser enn for kontrollgruppen. Og igjen så gjelder det behandlingen av hjerte- og karsykdommer.
Og noe av det mest bekymringsfulle her jo at denne gruppen vi nå snakker om, de opplever jo en systematisk underbehandling i forhold til sine somatiske lidelser. Så tilbake til det da. Hva skyldes egentlig underbehandling? Jonsen og Ødegård har pekt på i et arbeid at alvorlige syke pasienter som gruppe har mindre tilgang på somatiske helsetjenester enn den generelle befolkningen. Og at de også mottar dårligere somatiske helsetjenester. Det kan skyldes en rekke forhold. Det kan selvfølgelig skyldes forhold ved sykdommen per se, ved den psykiske lidelsen, ved ruslidelsen. Det kan være ting i det som er sykdomsbildet som gjør at det er vanskelig å samarbeide, vanskelig å motta helsetjenester. Mistenksomheten for en paranoid psykotisk pasient kan være for høy til at man skal kunne stole på sin fastlege, som man kanskje ser en gang hvert halvår. Men det er også holdepunkter for at i noen grad så skyldes dette holdninger hos oss som helsepersonell. Det synes jeg er alarmerende. Det vi ser er jo på en måte at vi har lett for å tenke, nei, det er noe den psykiske lidelsen. Nei, han er så vanskelig å komme i dialog med. Vi gir oss fastlege, helsestasjon, helsesenter, trekker seg litt. Nei, det er umulig å komme til. De opplever en systematisk neglisjering i noen arbeid. Jeg sier ikke at det er sånn overalt, men en hovedtrekk i forhold til det er at ikke de tilbys de tingene, og de har ikke en likeverdig tilgang, og i mange tilfeller så skyldes det hvordan vi som fagpersoner og helsepersonell ser på det. Det handler om at vi noen ganger også stiller lavere forventninger til mennesker med rus og psykisk lidelse. Og hvilken definisjonsmakt har vi? Hvordan kan vi stille lavere grad av forventning til noen mennesker? Vi har absolutt ingen definisjonsmakt over andre mennesker, og derfor heller ingen vil være min påstand, makt eller rettighet til å stille lavere forventninger til en hel gruppe mennesker. Rusmisbruk vil selvfølgelig også kunne påvirke. Og det vi har sett i noen undersøkelser er jo at rusmisbrukere rapporterer, akkurat som psykiatriske pasienter, at de opplever å bli sett på som en diagnose fremfor et individ. Det er alarmerende, og det er ikke en utvikling som jeg vil være med på i forhold til fremtidens helsevesen. Det er jo også sånn for en rusmisbruker at akutt rus kan gjøre det vanskelig å følge opp en akutt og alvorlig somatisk sykdom. Det er jo også sånn at uheldig livsstil og rus, som jeg har sagt, helt klart påvirker. Og som gruppe så har vi ulike undersøkelser vist at de har en klart øket forekomst av livsstilrelaterte sykdommer. Og igjen, for å trekke tråden tilbake, dette er samtidig som vi kjører folkehelsekampanje på at vi skal bevege oss, dine 30 eller 3 eller 4 minutter fra helsedirektoratet. Samtidig som vi gjør det, så er det en hel gruppe mennesker som blir stengt utenfor i forhold til det, og som ikke får lov å ta imot det. Min påstand er at vi nærmer oss et todelt helsevesen i forhold til folkehelsearbeid. Og er det sånn da at vi har andre rammer, prioriteter og forventninger for mennesker med psykiske lidelser og rusrelaterte lidelser enn for den generelle befolkningen på dette området? Og i så fall, er vi villige til å akseptere det? Altså, er vi villige til å si at vi får et sånt A-B-lag i forhold til å kunne nyttiggjøre seg kompetanse, forskning, helsetjenester som faktisk finnes der ute? Som psykiater og klinikkdirektør ved mitt DPS i Helse Bergen, så er jeg ikke villig til det i alle fall. Så hvordan skal vi gjøre noe med dette? Jeg tenker at når vi har en sånn situasjon der det er 20 års kortere levetid for mennesker med psykiske lidelser, så handler det om at det er to typer områder vi må sette inn i et krafttak. Det ene er hvordan vi faktisk følger opp somatiske helseplager, og det andre er hvordan vi forebygger. Jeg tenker også at det handler om at det kan vi kun gjøre hvis vi jobber på flere fronter samtidig.
I dette arbeidet så må vi faktisk ta inn over oss at vi har systemfaktorer, altså hvordan vi organisert, hvor vi forankret, hvem har ansvar, hvor følger journaler, hvem varsles i de ulike henseende. Vi har behandlerfaktorer som vi har vært inne på, hvordan vi tillater oss, noen, ikke alle, å definere på vegne av en brukergruppe, og selvfølgelig faktorer ved den psykiske lidelsen. I Helsebergen så har Helsebergen og de 22 samarbeidskommunene vedtatt eller blitt enige om et forpliktende samhandlingsmodell knyttet til en brukergruppe, nemlig psykoseforløpet. I det forløpsarbeidet så har vi alle skrevet under på at vi skal jobbe etter en spesifikk metodikk for de svakeste pasientene. Og vi forplikter oss til å tenke en kontinuumstankegang rundt dem, at ingen slipper dem, og vi hele tiden er på samme lag, og vi definerer til enhver tid hvem som har hovedansvar for det. Jeg tror det må til, og at for å få det til så må vi jobbe på flere fronter. Pasient, behandler og system må jobbe sammen i forhold til dette, og verktøy som psykoseforløpet kan være en metode i forhold til det. Vi må styrke somatisk oppfølging, og som sagt, da må vi jobbe på flere fronter i forhold til det. Det vi må gjøre, vi må faktisk samsnakke, og ikke hverken baksnakke eller omsnakke. Så er det jo sånn da, at det er jo mange som har tenkt gode ting allerede. Og det er jo litt besnærende at vi har allerede gode virkemidler, som vi kanskje ikke har klart å implementere og ta i bruk så godt vi kan. Det finnes tydelige retningslinjer i forhold til hvordan man skal følge opp pasienter. Vi har veilederen Sammen om meistring som definerer i forhold til samhandling. Vi har også vedtatt hvordan vi skal følge opp LAR-pasienter. Og vi har denne modellen ACT eller FACT som Kronstad DPS har valgt, som sier nå at det å legge til rette for ambulante og oppsøkende tjenester vil kunne bidra. Et økt fokus på helsefremmende arbeid har vi jo satt. Det finnes nettverk for helsefremmende sykehus. Helsebergen er med i det. Og der så setter mennesker med psykiske lidelser og rusavhengighet på agendaen. Poenget mitt er, det finnes verkemidler. Det finnes ting som er vedtatt, men hva er det som gjør at vi ikke setter det i verk og tar det i bruk for vår brukergruppe? Det blir litt som Peer Gynt. Tenke det, ville det, men gjøre det. Så til det med forebygging av livsstilssykdommer. Det er god dokumentasjon for at det hjelper å forebygge, også blant mennesker med psykiske lidelser. Det er jo ikke det at de har mindre kapable til å forstå, til å skjønne og til å erfare verdi enn noen andre mennesker eller andre type sykdomsgrupper. Det finnes studier som viser at det å fremme psykisk aktivitet for mennesker med schizofreni har like gode positive resultater som for absolutt alle andre. Det samme gjelder studier knyttet til røykeslutt hos deprimerte mennesker. Det som er clue her er at vi må være tett på. Vi må kartlegge ressurser, sårbarhet og utfordringer for den enkelte, og bare da kan vi få det til på en god måte. En måte å organisere dette på kan være gjennom en sånn systematisk satsning på tvers av forvaltningsnivå og på tvers av samhandlingspartnere. Prosjekt Levevaner ved Kronstad DPS er et slikt prosjekt. Der i samarbeid med Lærings- og mestringssenteret og Bergen kommune og Kronstad DPS, så skal en jobbe med å systematisk forebygge fremfor å brannslukke. En har utdannet ansatte både i DPS-et, døgnposter, poliklinikk og ansatte i bofellesskap i samme type metode for hvordan vi skal følge opp i forhold til forebygging. Det vi tenker er at ved å ha fokus på både en bedre somatisk oppfølging, utvikle flytskjema, hvem har ansvar når, litt sånn som formidlet i sted i forhold til psykoseforløpet. Og så har vi samarbeid med fysioterapeut og fortløpende vurdering av psykofarmaka. Og så tilbyr vi disse kursene der vi faktisk samhandler med ernæringsfysiolog og gir en kurspakke der vi kurser først ansatte i bofellesskapet og ansatte, og så tar vi det videre ut. Det jeg tenker er at vi også må styrke samarbeidet.
Og klarer vi det, så vi godt I gang. Og et sånt annet tiltak også Psykiatrialliansen, som et brukerdrevet idrettslag I Helseberg I Bergen, som har sin base I Kronstad DPS. Så oppsummert, så tenker jeg som så. Vi har en betydelig overdødelighet, og vi har en økt forekomst og en mangelfull oppfølging av somatisk sykdom. Vi trenger økt fokus og felles krafttak I forhold til dette. Det klarer vi kun dersom vi øker kompetansen og styrker samarbeidene mellom nivåene. Levevaner et sånt type prosjekt. Egentlig så tenker jeg at det vi må gjøre å ta et felles ansvar, lage oss en felles visjon og ta et felles løft for denne brukergruppen. Det danske sundhetsvesenet har gjort det. Jeg synes ikke vi skal være mindre engasjerte eller mindre ambisjøse enn de. Mennesker med psykisk lidelse og rus fortjener det aller, aller beste av fagfolk, organisasjon, kompetanse, forskning, midler og bygg. Det må vi være med på. Takk for oppmerksomheten.